Jeg tror det ligger hunder begravd overalt. Hvordan da? Er det derfor du gidder å høre på de pasientene dine? Alle har en hemmelighet de går og bærer på, ikke sant? Det er jo det jeg vil finne ut av, så kan jeg kanskje gjøre noe. Ok, da kan du begynne med å hjelpe meg med den drømmen jeg hadde i natt. Jeg skal ikke høre på de drømmene dine. Kom da, vi stikker lenger bort her. Ok, men det er jo, altså, denne drømmen er ikke en useriøs drøm eller noe sånt. Det begynte med at jeg gikk inn i en bokhandel. Så det er boken om mitt liv, Daniel. Så er det bare bilder i den? Nei, det er ikke noen barnebok, det er en voksenbok. Så begynner jeg å bla, lese. Alt som har skjedd i livet mitt står der. Blar jeg fort fram til siste side for å se hvordan det slutter. Og plutselig bak meg så hører jeg en jentestemme som sier sånn, ikke les den siden. Så snur jeg meg, og så kjenner jeg at jeg blir kåt og kvalm samtidig. Fordi der står en jente som ligner fullstendig på meg selv. Som står og ser på meg, og så lener hun seg fram. Og for å, se der, ja. Se her. Hun lener seg fram for å kysse meg. Og så har jeg kjempelyst til å kysse, men hun er kjempesøt, samtidig som helt avskyelig og skulle kysse seg selv. Hva betyr en sånn drøm? Står Janne på det, ser du? Et lite hjerte. Men kanskje du kan snakke om dette her på radioen i morgen? Hvorfor det? Snakke om et smykke? Ja, kanskje spørre om noen som har mistet det. Er det ny politikk på å drive og gi tilbake ting, eller? Får jeg beholde det? Beholde det? Er det noen som eier det, ja? Står en annen på det? Er det ikke kul å fortelle om drømmen, kanskje? Det er noe som eier, det står Janne på det. Lever tilbake, og er det ny politikk på det? At vi skal prøve å finne de som har mistet ting? Bare fordi det står et jentemann der? Selvfølgelig. Altså, det stod jo Olav på den femmeren vi fant. Vi leverer tilbake, han er det bra. Nei. Er det for eksempel hvis jeg har vondt i en tann, da, så har søsteren min mistet alle fortennene, for eksempel. Hvis jeg har vondt i hodet, så har hun hjernehinnebetennelse og sånn. Så uansett hva som skjer med meg, så er det alltid mye verre med de andre. Ja, det er veldig bra at... Bra? Ja, at du ikke har... Det er jo veldig mange som kommer hit og har problemer. Jeg vil at vi, familien, skal dra til den gården og bo der. Jeg vil at Margit skal vokse opp på gården. Med dyr rundt seg. Vokse opp med dyr. Du har vokst opp her i byen, her i Oslo. Det gikk bra. Ja, det gikk fint. Vet du hva den broa der heter da? Akkurat den broa der? E18, er det ikke det? E18, tror du en bro heter E18? Den heter faktisk ikke det. Den heter faktisk Motorveibroa. Vet du hvor mange broer det er i Drammen, vet du det? Det er faktisk 5 broer, vet du hva de heter for noe? De heter faktisk Motorveibroa, Holmenbroa, Landfallsøybroa, Jernbanebroa, Bybroa. Hører du hva du sier da? Hvordan er det med dere sånn? Forholdet deres, er det bra? Er dere glad i hverandre? Elsker hverandre? Ja. Men det var ikke derfor vi kom for å snakke om det, var det det? Du, kan ikke du ringe til dikemerket og få lagt meg inn? Ja! Kan ikke du legge meg inn på dikemerket på denne akuttavdelingen, vet du? Nei, jeg kan. Og så ringer du til søsteren min og moren mitt på. Nei, det kan jeg ikke. Det går ikke. Jo, men du er jo psykolog! Du må jo hjelpe meg! Ja, men jeg kan ikke sende deg på galehus med en gang. God morgen, klokka er 7. Du hører på Ronny på Radio Illegal. Og hvis du kanskje bare tilfeldigvis har skrudd på den radiofrekvensen, gjerne ved en feiltagelse at du bare skumpet bort din, så kommer nå en viktig beskjed, for jeg var ute med metalldetektoren min i går, sammen med en kompis av meg, som er psykolog faktisk, og vi fant et hjerte ute på huk. Det vil si vi fant et sølvsmykke formet som et hjerte. Og psykologvennen min, som bare opptatt av den graven jorda, en symbolisk mening, bla bla bla, han sa han ville beholde smykket i samlingen sin og sånn. Jeg sa, vi må finne eiersken, gjentok jeg. To ganger.
For det er nemlig et jentenavn inngravert her. Jeg regner med at det er ganske søt jente også. Så hvis du er den søte jenta som har inngravert det navnet og vet hvilket navn det er, så ring inn til meg på Radio Illegal og spør etter Ronny. Og i mellomtiden skal jeg fortelle om en drøm jeg hatt. Jeg var nemlig i en bokhandel. Kom. Skal du ikke ha mat, eller? Nei, jeg skal bare ha kaffe. Skal du ikke ha mat? Nei, jeg skal bare ha kaffe. Skal bare ha kaffe i røyk? Ja. Deilig og sunt. Det falt jo for pappa. Han røykte han. Hva er det med saken å gjøre, da? Bra at du så stille du når vi snakker om han. Jeg har jo sagt at jeg ikke kjente han så godt. Jeg synes det er litt tøft at jeg røyker, da. Synes du ikke det? Se da. Du syns det? Har du treffet noen i det siste, eller? Men hverdagen med deg er ikke god, altså. Hæ? Går du til å si at du har vært i behandling hos oss? Hørte du hva jeg sa, eller? Mm. Har du treffet noen i det siste, spurte jeg? Det er ingen som kan måle seg med deg, vet du, mamma. Nei. Skal du ha noe kaffe eller noe vann, eller? Nei, jeg trekker ingenting. Det er bra så. Mm, ok. Ja, hva skal man si? Jeg er litt ovan ved det her. Så, Jaha. Dette er kanskje første gang du er og... Det er første gangen, ja. Det er første gangen. Så at, Nei, Ja? Nej, det är så. Att, ja, nej, det går inte. Ja, varför inte det? Nej, jag känner mig lite upprörd. Jag är lite dåligt förberedd på den här situationen. Så jag återkommer en annan dag. Det går bra. Ja, selvfølgelig. Detta är helt upp till dig. Vad... Ja, det är ju det. Ja. Det är något som jag inte tränger igenom till dig. Jeg vet liksom ikke hva jeg skal si. Jeg kommer ikke noe videre. Jeg får liksom ikke noe kontakt. Du mangler bare litt mot, men det kommer det. Har du lyst til å se på leiligheten? Jo da, jeg vet ikke helt... De sier jo at det kanskje ikke er så lurt å kjøpe leilighet akkurat nå. Åh? Hvem sier det? Nei, folk. Er det mulig dette her, da? Ja. Hun tar feil. Mødre gjør gjerne det. Mens jeg fortsatt bodde hjemme, jeg flyttet jo hjemme fra da jeg var 17, ja. Sånn som de fleste andre, så var det en gang jeg hadde sånn en ufrivillig stedadgang. Og så gikk jeg ut på dassen for å vaske meg. Og lakene var liksom klistet. Kom tilbake fra dassen, så hadde mora mi tatt lakene mitt og hengt det opp ut i bakgården. Og da hadde hun samlet sammen av folk fra nabolaget, og de var hadde kaker og masse om for å feire at manndommen min var i gang. Så sang de sånn. Har du drømt noe? Ja. Jeg gleder alle det. Først vil jeg minne om styremøtet på neste tirsdag. Og så har vi fått en henvendelse her fra Ante Danielsen. Ja. Som er privat etterforsker, og som har en sak som kanskje kan være av interesse for klubben vår. Vær så god, Danielsen. Takk. Hvis man skal grave ned noe som man ikke vil skal bli funnet, hvor graver man det ned? På et øde sted, kanskje? Nemlig ikke. Man graver det ned på det mest åpenbare stedet av alle. Der hvor ingen vil finne på lete. Nemlig på offrets egen tomt. Det er nesten genialt. Dette er tennene til Gunsten Drag. 3 måneder før han forsvant.
full av amalgam. Et metall. Og som jeg har forstått dere rett, så kan dere finne metaller i bakken. Vi gjør ikke annet. For snart 10 år siden så forsvant Gunsten Drag fra en bondegård i Asker. Først så forsvant hunden, en blandingsrase. Så forsvant traktoren. En rød Fiat Agri, nesten helt ny. Og så forsvant Gunsten Drag selv. Han er ikke blitt funnet. Ikke hunden eller traktoren heller. Nå er mora også død. Og jeg ble kontaktet av datteren Hege Drag. Foreldelsesfristen for saken nærmer seg, og hun ville ha saken oppklart. Hun lever i uvisshet. Jeg har gjort en del undersøkelser. Naboen, Martinsen. Han skjuler noe. Han er ikke god. Ja, det var det hele. Han må jo bare ha radioen. Han er så bra. Jaha. Er det noen i forsamlingen som føler seg kallet? Noen som har tid? Jeg har lyst. Hei. Daniel. Hei. Ronny. Hei, hyggelig. Radio Illegal. God morgen, det er Ronny på Radio Illegal her, og jeg er litt oppglødd i dag, for jeg tror jeg er forelsket. For i går så ringte det inn en jente som mente hun eide det sølvsmykket som jeg snakket om i går, og hun hørtes utrolig søt ut. Og selvfølgelig klok og fornuftig alt det. Men her kommer en drøm. I natt så drømte jeg at jeg spilte fotball, og jeg var bekk, og så var faren min angrepsspill, og så måtte jeg være frimerke på han hele tiden. Daniel? Ja? Jeg tenkte på det. Jeg skulle kjøpe noe sånn maling til Anne Trasje. Gult, ikke for lys, men litt sånn mørk, varm gul. Tror ikke du det er veldig fint der oppe? Mamma, jeg snakket med Gordon i går, og han fortalte meg at han tilbød meg en leilighet. Ja. Han sa at at det kunne vært et bra sted å bo. Det å bo alene. Du, jeg holder på å pusse opp Anne Trasjen. Jeg har ikke kunnet fått. Jeg har aldri snakket om at jeg skal bo her. Poenget er at jeg har lyst til å flytte hjemmefra. Jeg har jo tenkt på det før også. Jeg er 28 år gammel. Det er kanskje ikke så rart. Nei. Så flytt du. Det er greit. Det er ingen som kommer til å hindre deg i det. Ikke bli sånn, da. Nei, men altså, jeg har sagt deg til deg så mange ganger at du driver og gjør alt på en gang. Nå er du nettopp fått en ny jobb, og du synes du kan slappe litt av og ta en ting om gangen, Daniel. Kanskje du kan være litt hyggelig. Jeg kan vente til å snakke om det senere. Ja, ok. Hvordan går det i helse- og sosialdepartementet, da? Men sekreteren sa att jag kunde komma in så. Ja, ja, nej, det går fint det. Är du som har tänt det där? Jag har ritat. Eller fått någon som har ritat åt mig. Du har ditt eget firma nu? Ja, i Stockholm. Hur visar du Marisa? Ja, de säger väl lite om mig kanske. Ja, vad säger de då? Vad tycker du de säger? Nei, de sier at du er ambisiøs og fantasifull. Du er modig. Ja, det er dine ord. Ja, hva er dine da? Jo, jeg undrer om. Ja. Om du har lyst til å følge med meg og fiske. Kan du ta deg det budet? Ja. Hei. Hei. Jeg kom for å hente et smykke. Vet du hvem det er til, eller? Det var jeg som ringte deg til meg. Jeg trodde du skulle... Ja, ja.
Ja, nei, selvfølgelig. Jeg ligger her. Bare kom inn, du. Det ligger her inne. Ja, kanskje du kan fortelle meg hvordan det ser ut, da? Det er et sølvsmykke. Sølvkjede. Hjerte. Rundt. Ganske stort. Og så er det en liten tupp. Det er litt skakt. En liten tupp på den. Og så er det inngravert et navn. Ja, hva står det der, da? Janne. Dårlig. Da er det ditt, da. Jeg tok og puste litt, for det var så mye jord på det vi fant i... Med denne her. Metalldetektoren her. Ja. Takk skal du ha. Nei, bare hyggelig det. Ha det. Du, Janne? Kaffe. Ja, takk. Vi stenger denne uteserveringen om 20 minutter. Jeg tror det blir regn. Ja, vi skal klare å drikke opp, vi. Skikkelig dårlig dag i dag, du. Forbanna jævla østlending. Kan du se rett gjennom folk? Hva tenker du på? Tenkte på om... Kan du se hvis folk ljuger, for eksempel? Ja. Nå, for eksempel, så ser jeg at du ljuger. Nei, jeg bare tuller. Det er ikke sånn det fungerer, men... Hvordan fungerer det da? Nei... Jeg hjelper folk som har behov for å snakke, til å... Ja, til å snakke. Det er bra det er sølv, da. Ja. Sølv ruster ikke. Nei. Sånn som... Det var så dårlig at jeg kom til en doktor, han sa, nå har du glemt den menneskelige faktor, du ville så gjerne se en i sengen, så har du smekt deg opp i den samme gamle sammenhengen, må ha deg, kan ikke stille med et handicap, kan ikke nå deg, sier at du lyver, tror ikke på deg, se hvor langt du trekker deg før du trekker deg. Fortell da, var hun bra? Er du keen? Kanskje? Er det sant? Nei, så kult da. Du må komme i radioen og prate om det. Nei, du, det er det. Hvorfor ikke det? Nei, jeg tror ikke hun gidder det. Jo, selvfølgelig gidder hun det. Nei, hun er ikke typen. Er hun ikke typen, hvordan da? Hva mener du? Fortell da! Sa hun noe om meg, eller? Hva er dette? Hva, fortell da! Skal du treffe henne igjen? Ja! Jeg var også med og fant det smykket like mye som deg, altså rett. Vent litt da! Du faen! Her er gutta som skal finne din far. Hei, hei. Her er Daniel, og det er Ronny. Hei, Ronny. Hei, gutter her. Daniel, hei. Ja. Skal prøve det her. Så var det man slo på. Men du, hva kommer det at du har blitt sånn... Privatdetektiv. Ja? Jeg har alltid vært opptatt av detektivvirksomhet. Ja? Jeg har... Her. Begynt å oppklare saker der hjemme som sneskuter og lettbåter som forfant. Fant du noe da? Ja, du vet at vidda er så stor og kysten er så lang.
Men henne fant jeg. Hva? Anja fra Karasjok. Hva? Fikk sendt henne hjem. Hadde rotet seg vekk her i byen. Men det beste med alt dette arbeidet er alle damene. Sier du det? Ja, de tror det ikke finnes noen privatdetektiver i Norge, men så kommer jeg. Skulle Anja hørt, vet du? Ja. Fant du noe? Masse. Faren, noen skriker. Martinsen, den jævelen. Nå skal han få. Hallo? Hallo? Åja, det er deg. Hva har du holdt på med? Jeg gjelder jo på pusset opp, du. Hvorfor gjør du det? Hva skal jeg ha funnet på nå? At den veggen i middel av de to rommene, den må jo selvfølgelig vekk. At ikke vi har kommet på der før. Tenk hvor fint det blir her inne. Vi har ikke snakket ferdig om hva vi skal gjøre der. Du må ikke begynne opp. Ja, men tenk hvor nydelig det blir. At ikke vi har... Hva er det herfra? Det er gamle filmruller. Gamle, kjempegamle, egentlig. Er det fra pappa, eller? Du kan ikke kaste det. Spesialframviser på dem. Du! Mamma, jeg skal bli politi, jeg. Husker du da? Men du har ikke tenkt å kaste det? Nei, jeg skal på loftet. Men du, den her, den er kjempesutt. Ja. Den kan du kaste. Klokkestrengen. Jeg synes ikke den er fin. Har du kastet noe annet enn som er tilhørt hans? Slapp av. Du er jo så sentimental av og til, Daniel. Ja, men du må jo si fra til meg hvis det er du vil finne flere ting fra pappa. Ok? Ja. Radio Illegal. God morgen, det er Radio Illegal, og dette er veldig bra radio. Han som fant smykket til jenta, de to har blitt forlovet etter en eneste date. Det må være en ny rekord, fantastisk. Vi kommer til å følge denne kjærlighetshistorien videre. Men først, vi har fått hit i studio en ordentlig same. Vi snakker ikke noe kødd sammen, en ordentlig same. Velkommen i studio. Kan du si hei? Hei, takk. Hva heter du for noe da? Jeg heter Ante. Ante, ja, flott. Heter Ante? Alle sammen heter Ante i norske øyne. Ja, ikke sant? Ja. Ok, Ante, alle lytterne har lyst til deg, jeg også. La oss høre en joik. Joik, kom igjen, joik, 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 joik. Det var ikke meningen jeg skulle joike her. Nei, men det er jo... Vi har lurt urbefolkningen på den måten i tusenvis, så går det an å lure deg litt til. Kan du ikke bare ta en joik? Nei, man joiker ikke sånn på oppfordring, det må da du jo skjønne. Nei, når er du joiker da? Hva skal jeg få til for? Ja, altså, sånn utendørs, eller når man har et godt humør, eller tatt seg kanskje en drink eller noe sånt. Ok, det blir jo sprit, altså. Ja, hva skal vi snakke om da? Må du ta den tonen da? Hvilken tone? Psykologtonen da. Du vet ikke hvorfor jeg er her. Jeg fikk valget mellom terapi og fengsel her, jeg, ikke sant? Så kan vi ikke la klokka bare gå, altså. Vet du hva jeg har her? Mappen min. Det står at du har mishandlet en barnevernspedagog en gang. Hva synes du om det? Jeg har noen problemer med det. Det er ikke noen sånne standardspørsmål du skal stille meg. Forhold til mamma og pappa. Jo. Hva slags forhold har du til faren din? Jeg har ikke noe forhold til faren min. Jeg tipper du har et komplisert forhold til din. Psykolog og greier. Jeg har ikke noen far. Han er død. Ja, da ser du. Så at du har vanket i en del miljøer, blant annet satanistmiljøer. Hvordan blir man satanist? Hvordan er det egentlig å være psykolog? Hvordan er det egentlig å være satanist? Men du vet, det er jo... Det er jo et helvete. Helvete, ja. Mm. Har du lukket? Mm. Ok, ta på den. Nå klar på øynene. Så søker du fremover. Så helt ned tilbake. Ja. Hører ingenting, men. Hører ikke susing? Vent litt. Nå er det noe her. Det er pipen sånn. Det er det? Ja. Er det her, eller? Hva var det som skjedde etterpå? Jeg så dronen til Kina, da. Å, ja. Han dro nedover sammen med en gjeng med arkitektstudenter for å hjelpe til med å bygge opp en landsby som har tatt av storm der nede. Oi. Han var emmelere hele gjengen da. Skikkelig idealistisk. Idealistisk, ja. Ja. Det er det som er kommunisme, det er jo idealisme det. Mm. Det som er meningen. Mm. Men ja, det heter seg at han reddet en liten jente rett før han døde. Så vi har sånn
hyllest, sånn takkebrev fra Mao på veggen hjemme. Og mor din, hvordan tok hun da? Nei, hun snakker så lite om han. Jeg tror ikke hun har kommet helt over da, altså. Du og Daniel? Jeg? Ja. Nei, jeg kjente han jo aldri. Så trist. Kanskje. Hva du gjør? Liker du ikke klassisk, eller? Orker i hvert fall at det er tverrfløyt. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal svare, altså. Men det er jo ikke helt normalt og vanlig praksis å dra ut i skogen og fiske med klientene sine. Jeg synes jo det er litt drøyt. Ja, før eller senere så kommer det jo en situasjon hvor du må ta sånne avgjørelser, da, hvor situasjonen mellom dere blir litt spesiell. Hvis du føler at du er klar for det, så er det vel ikke greit å gjøre det med en gang. Ja, det er det jeg ikke vet helt om jeg er. Jeg vet ikke hva det innebærer, liksom. Nei, det er vanskelig, Daniel, å ta den avgjørelsen for deg. Du må nesten gjøre det selv. Du må nesten vurdere hvor du står hen, hvor langt du har kommet. Ja. Nei, jeg kan jo ikke avvise han heller, på en måte. Nei, men det er jo ikke å avvise at du ikke stiller opp, men du må vurdere det skikkelig. Dette er jo en del av jobben din som kommer til å bli din hverdag etter hvert. Du får bare... Jeg synes du skal hoppe i det. Synes du det? Ja, jeg synes det, men jeg kan ikke tvinge deg til det. Det er jo liksom en... Det er klart at jeg kan ikke si at du må dra ut og fiske med ham. Det går ikke. Det der må du gjøre selv. Dra ut samme pasient, er ikke det kjempekult da? Synes du det? Hadde du gjort det? Selvfølgelig. Du får betalt for det, sånn. På en annen side så kan han være en massemorder fra Sverige. Dere husker Nordstrøm-saken. Slutt å tulle. Han drev med fisker. Ja. Ja, hva er det han gjorde og drepte han psykologen sin? Hør her. Dere gjør jo ikke det jeg ber om. Hva? Dere skulle jo gått mot nordøst. Kan jeg på den der? Ja. Det er feil det her. Vi kan øve litt på sånn, gå på tur ut i naturen og prate om følelsene opplegg. Vildmarksterapi. Hatt en ny drøm. Jeg tenkte meg det. Bo på noen studenttyper. Du bor akkurat der jeg skal søke. Du står akkurat der jeg skal søke. Ja, men du veiver i en veldig vid sektor nå, Mina. Jeg skal det. Ok, jeg bor på et studenttyperhus. Og tvers over gangen så bor en fyr som kommer inn for å bryte med meg hver eneste kveld. Lars Rønningen-aktig. Du går akkurat der jeg skal søke. Hva faen, sorry. Og så kommer jeg den kveld, jeg prøver å pynte unn bak PC-en og sånn. Ja. Så legger jeg meg ned i bakken. Så viser han å ha med forloven sin. Så mens han sitter og stisker deg og sover på haka på meg her sånn, da tar forloven av meg buksa, og tar frem lemmet mitt, studerer det nøye, kysser litt på det, og så hører jeg henne si i bakgrunnen der, nå er du min forlovende. Hva betyr det? Hva da? Fy faen, du er primitiv da. Hvordan da? Hvor lenge siden har du hatt sex da? Ja, altså, du tenker på sex med en jente, liksom. Hvor lenge siden er du hatt sex? 7 måneder. Ja, nettopp. Gikk det? Nei, jeg fant ingenting. Fant du ikke noe borte i buskassen her? Det kom med høye drag. Den er fin, men det virker som du ikke liker at jeg er same. Ja, vet ikke. Ta en vaffel, da. Og gjerne. Takk. Ja, vær så god, bare forsyner det. Er det du som er bakt? Ja, ja. Må jo gjøre noe, jeg også. Visste du at Antar er samer, det? Ja. Han har sagt det? Ja, det snakket vi om før. Radio Illegal. God morgen, dette er Ronny, og jeg mener skolen har ødelagt utrolig mye når det gjelder sametingene. De fikk sånne fotostatkopier som vi måtte fargelegge. Og bare beklager, Ante. Jeg er blitt litt sånn samemann egentlig i løpet av denne natten her, så... Og jeg føler at Ante, vi har jobbet opp en stemning nå for å få til en joik, og vi er ikke utendørs, nei vel, men vi har vært
oppe hele natta. Vi har ikke akkurat byttet i glassene våre, så ja, vær så god, Ante. Det er en sønn som joiker til vidda etter at faren ikke kom hjem fra jakt. Det Er det noe spesielt du har lyst til å slå? Nå har vi sittet her i tre... Ta hånden. Ja. Ja, just. Riktig bedre. Hva er masken? Mask. Takk. Hva du gjør med fisken, det er din sak. Men hva er det du vil si? Hva er det du vil snakke om? Hva vil du jeg skal si? Nei, det er opp til deg, det. At jeg er sjuk i cancer og snart skal dø. Ibland er det skjønt å bare være tilsammans. Tysta. Här är skogen, vattnet. Jag saknar ingenting. Ingenting. Jeg bare har lyst til å fikse dette her selv. Nå er vi her, nå vil jeg se den leiligheten. Flytter så mange ganger, vet du hva jeg skal se etter? Hva er det for? Det er ikke posten her, du. La det ligge ned. Nei, kan du ta den? Hei! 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 Ja, dette er mor min. Hei, hei. Gordon. Camilla, jo. Hei, velkommen. Kom inn. Takk. Så god. Det er meg. Jeg er utenfor deg. Ja, her er vi. Her var det stort, jøsses. Fikk du noe fisk? Nei. Visste du at han hadde kreft? Visste du det? Det beste for han er å snakke med deg. Stoler du ikke på meg? Jo, selvfølgelig. Okay. Ja, så, du ser et varmtvannstanke. Ja, den er bak veggen. Er den stor og god, eller? Den er stor og god og gammel. Gammel. Men hva kan vel fungere for deg? Og se på disse vinduene, så store du. Herlig. Ja, det er jo liksom hovedsaken her da, med de store vinduene og alt lyset. Ja, men det er jo ganske gammelt. Ja, gammelt og fint. Fint? Gammelt og fint. Ja, fint. Og kaldt, eller? Ja, det er klart det kan være litt kaldt. Men på fyre litt ekstra så går det bra. Ja, det var det da, jo. Men det er fine vinduer. Ja. Men,
Hercules i det med Daniel i jobben? Går det fint? Ja, det går fint, det. Er det? Han er litt ung, selvfølgelig. Han er det, vet du. Til å ha egen praksis, men... Ja, visst. Det går fint. Ja. Du må ha vært en god mor. Ja. Vel, jeg har i hvert fall gjort mitt beste. Og veldig ung. Ja, jeg var... Ja, jeg var kanskje litt for ung når jeg begynte, men ja. Sånn er det. Jeg tror jeg har fått nok, ja. Ja. Du har fått nok. Han har fått nok. Du har sett alt. Ja, men du fikk meg i hvert fall slått fast der, da. Hva da? Jeg synes det var alt for lyst og svært, og nei. Jeg tror ikke du hadde likt det der i det hele tatt. Sånn som du likte det der? Hæ? Nei, du er bare et vanlig hyggelig. Et vanlig jorda til for Gordon, gjør du? Nei, det gjorde jeg alldeles ikke, når du slapper av. Nei, her er det helt annerledes. Helt annen atmosfære, Daniel. Jeg likte meg litt her, jeg. Har du nøkler? Utrolig kult med denne smykken. Ja. Kunne du tenke deg å komme og snakke om det på radioen? Nei, det har jeg ikke mer lyst. Kunne du ikke tenke seg det? Nei, tydeligvis ikke. Den er søt, da. Fin. Den er litt rann stor ned. Jeg har hatt en ny drøm. Nei, jeg orker ikke å høre på de drømmene dine, altså. Ja, men det er helt utrolig oppsiktsvekkende drøm. Hva er dette? Nei, jeg har hatt en drøm. Jeg har hatt en drøm om en fyr som aldri har pult. Og så jobber han i radioen. Og så bruker han all seksuelle energien sin på å drite ut andre. Så heter han Ronny. Mm. Og så har han litt sånn rødt skjegg. Ja, litt lite hår. Så drakk han alltid kaffe. Ja, det er teit. Nå skal du høre min drøm. Nei, vi ikke hører. Nei, men jeg vil ikke høre. Jeg hører ikke. Jeg drømte at Hege Drag var bussjåfør. Nei, faen, dette er... Hege Drag var bussjåfør? Nei. Det piper her! Kaliber 22. Amatør. Den tosken har begravd hunden der dennes gutt. Forbanna amatør. Nå skal vi ta han. Er det bikkjen? Ja, den skal ut her. Skal du anmelde meg? Nå har vi deg, Martinsen. Traktoren solgte du antagelig. Men hvor begravde du Drag? Drag stakk. Hadde du kjent kjæringa, så hadde du skjønt hvorfor. Du liker ekstremt tynt, Martinsen. Daniel her, han er forresten psykolog. Du, Gordon? Ja? Jeg kunne godt tenke meg å se den leiligheten din en gang til, jeg. Jo. Med mor? Nei, jeg tenkte jeg skulle gjøre det uten denne gangen. God idé. Hilsen, da. Hei. Hei. Hva skal du? Skal bare ta noen mål. Hva er det? Nei, unnskyld meg nå. Men jeg kom på den gangen jeg kom inn på rommet ditt når du satt og... Og målte? Målte deg. Ikke det jeg skal nå ha. Husker du det? Jeg kjøpte noe vin til deg. Til meg? Ja. Hvorfor det? Jo, jeg tenkte vi kunne ta et glass vin sammen. Du, kan jeg også sette ut i bilen? Det kan vi ta en annen gang. Nei, vi tar den nå. Vi tar den en annen gang. Vi tar den nå. Det var jo hyggelig at jeg fikk helse på venin... Ja, det var koselig. Daniel sin kjæreste, det er ikke hver dag. Eller, men det er lenge siden du har hatt noen kjæreste her i huset. Så det var veldig hyggelig. Ja,
Det er sykkelbud du jobber som, eller? Jo. Ja. Mm-hmm. Akkurat. Det er spennende, eller? Ja. Nei, unnskyld. Det er ikke noe spennende. Det er ikke det? Nei. Nei. Så, Så det er ikke noe du har tenkt å fortsette med sånn, egentlig, eller? Nei, jeg hadde lyst til å studere, ja. Akkurat. Så, Du har slått det skikkelig, du, på... Ja, dette der, ja. Få se. Det er fort gjort. Sykle hardt og fort og akkurat. Kjørt. Så, ja, nei, så jeg hadde tenkt på arkitektur, da. Arkitektur, ja. Det er spennende. Det er jo fantastisk interessant, da. Mm-hmm. Tenkte på det, ja. Sånn som Daniel sin far. Ja. Men jeg tenkte kanskje jeg skulle holde meg unna Kina. Ja. Du så jo at han reagerte, ikke sant? Ja, jeg så det. Jeg synes den der Kina-historien deres er litt merkelig. Ja, den er merkelig. Den er det. Jeg er skikkelig ut, og jeg er klar over det. Jeg spanderer mat på deg. Kina-mat. Hadde du kjent kona hans, hadde du faen meg dratt du også. Jo, men var han en mordertype? En typisk morder? Nei, jeg vet ikke. Det er det som er med psykopater, vet du, at du vet aldri hvem de er, på en måte. De er jo tilsynelatende hyggelige. I møte kommer du. Snill og høflig. Ja. Charmerende. Ja, visst. Mm. Sosialt fram. Ferdig her? Ja, vi er ikke helt ferdig med. Ja, du, vi kan få regningen med oss en plass i vin til. Samme sort også, da. Ja, ta den du har. Man blir i dag? Altid like blir han. Hei. Hei. Du? Ja?
Hvor har du vært? Jeg har vært... jeg har vært ute. Nei, jeg skjønte liksom ingenting. Du var ikke i telefon der du var, eller? Du pleier jo å ringe. Jeg blir veldig bekymret. Ja, det har du ingen grunn til å bli. Nei? Nei. Og det var ikke noe... Mamma, jeg er snart 30 år gammel. Du må ikke sitte og bekymre deg for meg, vel? Jeg bare spør deg om du kan være så snill og gi beskjed til meg. Ja. Når du dropper ut på den måten der. Jeg dropper ikke ut. Jeg blir redd for deg. Jeg er vant til å forholde meg til deg. Du pleier å gi beskjed på en eller annen måte. Mamma, kan jeg har vært... Kunne ikke du ha ringt? Skjønner du at jeg blir redd for deg når du ikke gir deg beskjed? Men du har ikke noen grunn til å være redd for meg. Faen! Jeg har hatt det bra, ok? Du må slutte å være redd for meg, ok? Ja. Ja, det er jo... fint. Jeg har ventet lenge. 20 minutter. Ja. Så Nora? Var det bra? Nei, var det glimrende, hei. Og da hadde det enda bedre hvis jeg ikke måtte møte opp her 3 ganger i uka. Glimrende, du? Jeg trodde ikke satanister kunne ha det glimrende. Hva var det du gjorde i natt? Hvorfor spør du om det? Om du hadde besøk? Det har ikke jeg sagt. Jeg vet at du ikke har sagt det. Kan du faen se det på deg, mann? Hva? Kom igjen. Jeg har sett en ny pult til folk før, ok? Hvordan ser de ut da? Mm. Jeg ser på en akkurat nå. Ja vel? Kom igjen, se meg inn i øynene. Og så sier du, jeg fikk de ikke pult i natt. Jeg fikk de ikke pult i natt. Det var mer enn du gjorde, din faen. Du burde pule ofte, da. Ja, hvorfor det? Jeg liker deg bedre nå. Nei, nei. Hei, sånn. Hei. Nå, hvordan går det? Jo, det går... jeg vet ikke helt. Skal jeg gi deg et gammelt triks? Mm.
Gjenta det siste pasienten sier. Med et litt alvorlig tonefall. Det setter dem på glir, skjønner du. Ikke det Rogers metode, er ikke det litt passé? Det er en klassiker, det gutten min. Du slipper å høre så jævla nøye på hva de sier. Du bare gjentar og gjentar og gjentar. Nå, hvordan går det med moren din da? Hvordan går det med moren min? Mm-hmm. Spør du om hun er sammen med noen, eller? Og leiligheten da, blir den fin? Ja, det kommer til å bli fint, det. Lyst og fint. Mm, nei, flott. Mm. Trivsel er viktig, vet du. Og vann. Vann er viktig. Ibland jeg kjenner meg i form så bruker jeg gå en sveng og sette meg på noe kafé og lese en bra tidning eller... Eller hälsa på dig. Gå på kafé og lese tidning? Ja. Jeg bruker lese om arkitektur, kultur, film og ibland om politik. Film og ibland politik? Er det noe nytt du har börjat med? Mm. Ja, upprepningen, du upprepar hela tiden det siste jeg sier. Det är faktiskt lite störande. De har ju fan förstört hela stan här. Bygger ju hur mycket skit som helst. Hotell och fanskap. Det har jag inte tänkt på innan. Hva har du tenkt på? Det er jo befengt. Det er vel et bygg, som alt annet. Men må vi titte her, titte her. Der. Det er kanskje ikke heller så lykket, men det gir åtminstone stan noe tilbake. Man ser kyrka fra en annen vinkel, og sen har du fått en plasa så her. Men det her, det er jo en ø. Det tilfører ikke et skit. Det finnes ingenting her som har noe med noe annet enn å gjøre. Inget genuslokus, inget koncept, massa detaljer, du ser klassicism, minimalism, staffage. Det här, det är postmodernism på sitt mest imbecilla jävla... Ja, jag skönar det, jag skönar det. De vill ha detaljer, de vill ha detaljer, då ska de fan med få detaljer. Hva skjer her da? Nei, Hanna, det går fint, jeg skal. Jeg tar det. Ja, det er ikke helt frisk. Du trenger en bil. Gidder du å ringe til en bil? Jeg har jo holdt på å pusse opp andre etasjen i det uendelige her. Det handler ikke om andre etasje, dette her. Og hva handler det om, du, egentlig? Det handler om at jeg skal flytte. Har du kjøpt leiligheten nå, da, kanskje? Ja. Du har det? Ja. Ja. Hvor er sykkelbudet ditt, da? Hva mener jeg? Skal hun også bli der, da? Jeg håper det.
Det er utrolig kult at vi er kompiser egentlig, Daniel, når du tenker om. Hvorfor det? Vi er forskjellige, har du lagt merke til det, Janne? Ja, hvordan det? Vi er, jeg tjener ikke noen penger. Daniel tjener masse. Uh-huh. Daniel er psykolog, jeg bare prater piss på radioen. Jeg er seriøs og prøver å ta dette oppdraget litt alvorlig, det gjør ikke du. Det er også en forskjell. Jeg er sånn lekende på en måte jeg jobber på. Jeg danser bortover. Du gidder ikke å bruke det her. Er Daniel like sur når han er naken nå, eller? Vet ikke. Hvorfor spør du om det? Man må prate om ting. Det er du som har lært meg å holde praten i gang og prate om alt man tenker på, ellers så stenger det seg inn og det koker over og blir en kjempeeksplosjon. Det piper overalt, det. Nei, helvete, så hva er dette for noe? Kan ikke jeg være en slags arbeidsleder? Kom igjen, Ronny, ta bruk koppen din. Jeg hater det første lille spa. Nei, han ikke ombord. Det ingen der. Ja, det en rød traktor. En Fiat Agri. Du må komme og identifisere den. Ok. Ja, hei. Martinsen hadde noe på Gunsten Drag. Det kunne vært mange ting, men han tvang ham til å grave ned traktoren i jorda. Og så ventet han på forsikringspengene og fikk lurt de pengene til seg og tok livet av Drag. Hva med bikkja da? Ja, den skjøt han også. Det høres ikke helt sannsynlig ut, den teorien din, altså. Det er en jævla dritteori du kom med der, Ante. Ja, den finker litt. Hege er på vei hitover, så noen må fortelle henne at det ikke ligger noen fedre her i jorda. At han, Gunsten Drag, selv har gravd ned traktoren og bløffet forsikringsselskapet og stukket av. Altså, ingen far, ingen forsikringspenger. Stakkars Hege. Daniel, du som er psykolog, hvordan skal man... Har du noen knep? Nei... Jeg kan fortelle det. Jeg kan fortelle det til Hege. Jeg kan gjøre det. Jeg er faktisk litt keen på det. Tror jeg vet hva som skal si til henne. Jeg har også lyst til å gjøre det. Ja, så selv om du har lyst, så kan du ikke få viljen din bare fordi du er sånn urbefolkningsgutt. Det må du skjønne. Jeg synes du gikk litt langt nå. Ok, vi kan avgjøre det på stein, saks, papir. Ok? Ja. Er du klar? Ja. En, to... Kan du det, eller? Nei. Ja, du vant. Vant jeg? Ja. Det var bra, det. Ok, men det sier jeg om 100 år, så er den samheten fullstendig utradert av Norges land. Vi får nå se. Jeg skal i hvert fall forplante meg. Jeg skal pule. Jeg skal pule med Hege. Men først så skal jeg trøste henne. Så skal vi pule. Ja. Forsikringsvinden, vet du. Jævla brønner. Stakkars, stakkars, Hege. Det er ikke sikkert det er så synd på henne allikevel. Hva er det meg for da? Nei, etter at Ante har vært her. Ikke sant? Synes du de passer sammen? Synes du vi passer sammen da?
Illegal. God morgen, dette er Ronny i Radio Illegal. Det er en nydelig dag, og Gud, jeg spør deg rett ut. To stykker finner et smykke. Han ene får seg kjæreste, løper vel akkurat nå rundt i en blomstring og kysser og har masse romantiske ting. Mens han andre sitter alene i et radiostudio. Er han bitter? Kanskje litt. Så føler jeg meg så... Det er bare... Mm. Når jeg kommer med tog... Fra Drammen? Hva? Hva sa du? Hvorfor begynner du å snakke om Drammen nå? Jeg trodde du skulle snakke om moren min, ikke om Drammen. Har jeg bedt om å begynne å snakke om Drammen nå? Hvorfor sier du det? Hadde det vært annerledes jeg kom fra Oslo? Er det derfor jeg skal føle meg teit fordi jeg er fra Drammen? Mener du det? Hva skal du nå? Du kan gå. Nei. Jeg ber deg om å gå. Nei. Jeg ber deg om å gå. Jeg hører ikke hva du sier. Kan du gå? Nei. Nei, da går jeg. Du kan ikke bare gå nå, vet du. Du er ikke noen bra psykolog, du vet du, du sier ikke de rette tingene. Jeg trenger ikke å gå til deg, jeg kan gå til andre psykologer. Og vi har faktisk psykologer i Drammen også. Var det Hanne? Janne, ja. Ja, det hadde ikke. Er du sikker på det? Ja, det er jeg. Kanskje du sykler for et annet firma, da? Det vet jeg ikke, men kanskje du skulle prøve å ringe noen andre, da? Ja, er du sikker på det, da? Jeg vet jo hva de jeg jobber sammen heter. Ja, ok. Du, jeg har ikke tid til det der, jeg finner ut noen annet, da. Ja, takk skal du ha. Hei. Er du helt sikker på at det er ingen som heter Janne? Ja da. Kjenner du alle sammen? Ja, jeg gjør det. Du får nesten ja, ta. Det er du som er ledig. Det er greit, greit. Jeg liker søt og hyggelig alle sammen, så. Ok. Hei. Takk. Er du litt kjørt nå, mamma? Hvorfor spør du om det? Ja, det virker sånn. Virker sånn at jeg er litt rann pest nå. Ja, kan ikke vi bare... Skal vi bare sitte og være litt stille sammen? Ja, hold litt kjeft. Takk. Takk skal du ha. Hei. Hva faen gjør du her? Heng opp gardinet. Fint. Hvordan har du kommet deg der da? Jeg... Låter noen nøkler. Går det? Går det da? Ja. Han spurte forresten om jeg ville være med og etter lunsj med han i dag. Du kan bare si hva det er. Du trenger ikke hemmeligheter for meg. Jeg vet det. Jeg prøver, men det er ikke så lett. Kan ikke du bare legge nøklene når du går? Ja. Du har kommet et veiskille nå, Daniel. Den ene veien fører til himmelen, den andre til helvete. Her står det to identiske brødre. Det eneste du vet om disse er at den ene alltid forteller sannheten, og den andre forteller alltid løgner. Et spørsmål for deg, Daniel. Hva er spørsmålet? Hva? Fikk jeg den? Hva du holder på med, Jørgen? Hva er et tankeeksperiment, Daniel? Finne veien til helvete. Hva er det med deg? Du sliter jo, mann. Har du noen gang følt deg for rått? Så sånn er det. Alt skjer på en gang, og det er fint lite en kan gjøre. Skjerp deg, mann. Alt kan fikses. Bare begynne et sted. Nei, det... Nå tror jeg kanskje du har gått feil. Stramt. Jeg tror vi skal holde oss vekk fra mammaen til Daniel, ok? Jørgen,
det du driver med? Hva det du driver med? Faen! Fortell privat. Han der ikke klient lenger, han pasient. Han skal over... Han skal ikke overføres til noe som helst sted. Han faktisk den friskeste klienten jeg har hatt på lenge. Hvis du har flere ekstra nøkler, så vil jeg gjerne ha dem også. Jeg har bott i Oslo. I slutet av 60-tallet. Arkitektutbildningen var ganske velrenommerad. Hvis jeg forstod aldri riktig hvorfor. Jeg var åtminstone den enda som ikke bare måtte som en idiot og sprang omkring på gatene. Jeg studerade bare. Hva gjorde du da? Jeg åkte tilbake til Stockholm. Farsan var sjuk, så att... Sen dog farsan. Var det en god vänner? Nej, fan, vi kom inte överens alls. Han ville att jag skulle studera någonting helt annat. Jag vet inte vad. Men så var det ens. Alltid någonting annat. Arkitektur, det tyckte han. Det var bara något larv för bögar. Sen dog han. Ja. Det hörs klassiskt ut, nästan. Ja, jag vet inte hur klassiskt det är, men han dog. Varför säger du att det är klassiskt? Nej, att man inte får kontakt för det för sent. Är det något som du har varit med om själv, eller har du läst att det brukar vara så? Faren min döde före jag blev född. Ja. I en sjukdom, eller vad? Nej, i Kina. I en flommelykke. Han druknet. Vad fan gjorde han i Kina? Han hjalp till med att genombygga en landsby där. Han reddet en liten jente rett før han døde. Og etterpå så fikk vi et takkebrev, hyllest fra Mao, som jeg har på veggen hjemme. Jaha, det ser man. En engasjerad mann. En hjelte. Jeg har hørt at drunkningsdøden er en behagelig død. Det er ingen smerte, man bare liksom glider i vei. Ja, jeg har også hørt det. Mm. Og bare glid. Det her er noe som jeg skulle vilja gi deg. Den her. Det kan være roligt. En ögonblicksbild. Ja, Daniel, det er en sak som jeg skulle ville... Vent, kan du vente litt? Sånn, kan du komme inn i visittiden? Hallå, hei. Låt bli sengen et tag. Vi måste få snakke her. Ja, for det kan du... Men det er viktig, sier jeg. Hør du hva jeg sier? Ja, men det er dette her også. Ja, men for faen, det tar 5 minutter spiller det ingen roll. Hei. Det var Anja. Nei, takk. Du, leser du kinesisk? Nei, jeg leser ikke kinesisk. Jeg kom fra Bali. Fra Bali? Bali, ja. Sorry. Men du kjenner ikke noen som gjør det? Father not good. Mother not good. Mao is very good. Propaganda. Hei, Daniel. Er du her? Så hyggelig, da.
Er det noe du har lyst til å fortelle meg? Altså, Gordon ble truet av en av dine pasienter, da, kan du tenke deg? Det er ganske alvorlig, Daniel. Hva du gjør på? Hva du ser på? Fortell om pappa da du var sammen med ham. Nå blir du sånn stille igjen. Jeg vet, fortalte jeg om han før? Jeg vil vite det igjen. Hva du vil vite, spør jeg. Var du glad i han? Ja. Hvor er det bildet tatt? Det er ved Båndskjerne, heter det. Plass og far, den likte veldig godt å reise og fiske. Hvis han hadde levd i dag, tror du at dere hadde vært sammen, da? Jeg var veldig glad i han. Han studerte arkitektur her, og vi forelsket oss. Trodde jeg i alle fall. Nei, vi hadde nok ikke levd i lag i dag. Beklager. Visste han om meg? Visste han at du var gravid da han dro? Såret han det? Og hun ninnen har såret hun er hun også? Så dro han til Kina, så døde han. Daniel? Hallo? Hei, Daniel. Det er meg. Janne? Hvor er du da? Jeg er lei meg for at jeg gikk. Men hvor har du blitt av deg da? Jeg har gjøret for deg, Daniel. Jeg hette ikke Janne en gang. Hva sier du? Jeg er lei meg for at det ble slik. Du, hvor er du en? Jeg kan ikke fortelle deg for at han... Hvem da? Janne? Janne, hvor er du igjen, Janne? Har du lyst til å prate litt? Nei. Egentlig ikke. Nei vel. Dette her er vist til deg. Hallo. Forstyrrer jeg noe psykosession din ting, eller? Dette er sjefen min. Hei, jeg er en av Daniels klienter. Han er veldig, veldig dyktig. Han har kurert meg av Down-syndrom, og nå er jeg helt merkelig dyktig til det. Så det er helt bra. Ja. Det går nok bra. Takk skal du ha. Ha det. Så den fine kjemien vi hadde der. Jeg var sammen med Janne. Jeg har ikke sett deg på 4 dager. Tenkte jeg skulle dra ut og søke etterpå. Er du keen på å være med?
Jeg må stikke. Hvor da? Hvor skal du? Jeg skal hjem en tur. Men, kan du sitte her, eller? Ja, det kan jeg godt. Du har tatt vare på pasientene mine så lenge. Ja, kommer det pasienter etterpå? Ja, ja. Jeg skal bedre komme inn, ja. Ja, men det er bra. Så er det incestoffer og sånn? Er ikke sånn super... Det står noe om drømmetydning på de første sidene. Ja, det er sånn det henger sammen, ja. Første rad, det er ikke dårlig. Nei. Takk for konserten, forresten. Det var veldig, veldig bra. Du var veldig flink. Hvem var det du ventet på? Nei, det var en som, ja, en som ikke kom. Du må ikke stole på et sykkelbud, vet du. Kjenner du Jan? Ikke det, hun heter Silje. Ok? Det er sånne jenter, de kan bare ha én kjæreste til.
Vi kan ikke ha to kjærester. Vi kan bare ha én. Kjenner du deg? Da ringde jeg til ditt kontor så fikk jeg reda på at du lå her. Hva hendte? Jag har varit feg, Daniel. Så in i helvete, jävla feg. Ja, vi träffades när jag bodde i Oslo. Vi var tillsammans några månader. Det var fint, hon var jättefin, verkligen. Men hon... Ja, vi var väldigt, väldigt olika. Och sen åkte jag till Stockholm. Med hennes bästa väninna. Det var ganska brutalt, men så var det faktiskt. Men vad jag inte visste, det var att jag hade gjort henne med barn. Det visste jag inte alls. Jag visste inte det. Men sen när jag väl fick reda på det då så... Ja, då... Då gjorde jag ingenting. Kan jeg gjøre noe for deg, eller? Ja. Kan du ta med han? Du har egentlig ikke lov å være her, så du må nesten være med meg. Sjekk her. Her oppe er det ingen streker. Så er det fire her. Mens her nede så er det... Au! Hva er det som skjedde med deg? Det går fint. Har du... Vet du noe om fyren her? Ja, selvfølgelig. Kenneth Isaksen, fløytisten. Ja, det skjønner jeg, men vet du noe mer om han? Ja, selvfølgelig. Han er svær i utlandet og er liksom vært på... Au! Vært på... Så er det sånn det ser ut? Vært på hva da? Han har vært på turné i statene. Kom hjem på... Forrige tirsdag. Men hva som har skjedd med deg? Jeg ringer deg. Det er ikke så lett å ringe meg, fordi det er veldig forskjellig hvordan... Jeg ringer deg, ok? Da må jeg stå der hvor det er fire prikker hele tiden, da. Det blir jo... Jeg beklager. Jeg kan ikke hjelpe deg. Hadde du spurt meg for en uke siden, så hadde saken vært en helt annen, men... Jeg må ha kritthvitt rulleblad. Jeg skal søke politiskolen. Hvis jeg kommer inn, så kan jeg jo dyrke jorda her. Det er nok å gjøre. Det er liksom pløy og høste. Vær så god. Ja, takk. Vær så god. Forsvinn deg. Ja. Vi har tenkt å gifte oss.
Gratulerer. Takk. Janne? Daniel. Hei. Hvordan har du det? Du kan ikke være her nå. Han er på vei. Fort deg ut, Daniel. Janne? Janne? Jørgen? Nei, faen, det er dårlig som du ser ut. Du klarer det? Skal ringe før, vet du, skal vi fikse dette her. Ja. Daniel, treff du, ser. Hei. Sorry. Marty her, som vi kaller smerten. Daniel. Hei. Hei, Ronny. Hei, Ronny her. Hyggelig. Ronny her. Hyggelig. Ronny her. Jeg skal bare lage noen radioopptak, så... Hvis dere ser noe som holder på bak der og lurer på den der, så er det 90% sikkert meg, så det er ikke noe bry seg om. Ja, vi spør jo ikke hva navnet her, da. Ah, no name. What's your name? No name. No name. Oh. No name. Hey, fire. Ja. Hvor skal vi nå? Det viktigste dere skal gjøre er å få henne ned, så jeg får snakket med henne og beroliger henne. Så kommer jeg opp senere, ok? Slapp av, Daniel, da. Altså, prøv å være litt grann diplomatiske. Diplomati, det er det vi kan, ikke det?
som skjer her nå? Du kan ikke bare bryte deg inn her og så komme. Jeg heter Dianne, jeg. Du kan ikke drive på slik. Vet du hva? Daniel, du kan ikke bare komme. Vet du hva? Du har snudd hele livet mitt på hodet. Uansett hva du heter for. Mor mi som heter Janne. Jørgen. Ta han opp. Jørgen. Men det nytter ikke å holde deg under vann. Men la meg ta en ting. La meg ta en liten tår, da. Kenneth, sett meg. Sett meg, Kenneth. Hvis du ringer Daniel eller damer, så tar jeg en finger. Hvis du prøver å oppsøke deg, så hvor mange fingre tar jeg da? To. To, ja. Og hvis du rører damer, så tar jeg hele hånden. Hvis du putter av de på høyre, så kan du jo spille piccolo. Er det ikke? Går det faktisk Ronny. Å spille det med en hånd? Silje. Silje! God morgen, dette er Ronny. Jeg har tidligere snakket en del om drømmer, men nå har jeg sett virkeligheten. Jeg har vært nede i mørket, kan du si, og sett at det er vold og uhumskheter, selv blant våre symfonikere, i blåserekka. Og det har jeg gjort for at dere skal kunne elske bekymringsløst oppe i lyset. Her er det fremd. Hei. Hei. Dette er min far. Ja. Dette er... Hei, Janne. Det er Silje. Forlåt. Nei, det er samme. Silje og Janne er samme. Det er samme? Mm. Jaha. Har du det bra? Nei, ja, det er bra. Det er klart ikke Hilton. Men de har bra koll på en, så det er bra. Men herregud, jag ligger och pratar skit. Och fan, jag vill annat så syssla med det här. Ut i solen, ungdomar. Roa er. Jeg skulle bare for å si hei, hilse på. Ja, det var. Det var trivet å treffe deg. Ja, fint å møte deg, ja. Ut med nå. Sol og salta bad. Ja. Vi snakkes. Ja, det gjør vi. Vi snakkes.
Jo.